Det vi driver med i sommer å prøve å peile en sender, prøve å finne posisjonen til den senderen. Og en del av jobben vår da å komme opp i lufta. Jeg styrer på NTNU i Trondheim, fjerde år datateknikk. Jeg studerer på Universitetet i Oslo, informatikk. Jeg ferdig med tredje året nå. Og jeg studerer også på NTNU på fjerde året, og skal starte å skrive masteren min nå på høsten. Vi tre har jobbet med denne oppgaven. I tillegg til det så har vi jobbet med ansatte på FFI som kommer fra mange forskjellige fagmiljøer. Fysikere, signalbehandling det veldig aktuelt å jobbe sammen med. Vi har jobbet sammen med folk fra kunstig intelligensmiljøet for å få disse til å fly autonomt. Og det en god del matematikk inni dette her, hvor vi har fått hjelp fra matematikere. For å kunne bestemme posisjonen til en sender, så trenger vi flere mottatte signaler rundt omkring på flere forskjellige steder fra senderen. Og vi ønsker da å bruke svermteknologi. Svermteknologi forskning på å få mange enkle individer til å samarbeide. Eksempler fra naturen jo ting som maur. Vi har bare tatt en mobiltelefon og klistret på helikopteret. Og de har jo masse diverse sensorer, og så bruker vi for eksempel wifi da, til å peile en sender. Og GPS for å vite hvor vi er. Vi ønsker å få disse sensorene opp i luften. Det som vi flyr i dag, det et quadcopter. Et quadcopter et helikopter med fire propeller. For å hente ned sensordataene fra telefonene i quadcopteret, så trengte vi en måte å komme til disse sensordataene. Det fantes ingen løsninger for det, så vi har laget en app som leser ut sensordataene og sender de til en basestasjon. Sommerjobben har gitt oss muligheten til å få være mye ute og drive med ting som vi liker. I tillegg så har vi fått vært ute i dette været her, hvor vi har kunnet fly med helikopteret. Jeg tror det veldig få som ikke misunner oss det.